Onsdag er det klart for V76 fra Bjerke, og vi skal ha duell her i studio. Stian og Hasse skal sette opp hver sin kupong til ca. 500 kroner, og i tillegg lansere noen spalter. Og Hasse, du byr på noen objekter i dag. Ja, noen objekter, og så må vi prøve å treffe på holdepunktene våre, så kommer man jo som regel et stykke, og får man inn noen objekter i tillegg, så vi rute. Ja, du kan få begynne, Stian, i den første avdelingen, hvor Syv Zuccarello blir stor favoritt. Hva velger du å gjøre her? Jeg velger å spille han alene, vel vitende om at det en liten risiko, han urutinert, og han sliter litt med gangen, det en litt krevende aksjon på hesten, vi skal titte på det siste seiersløpet, men at han best kapasitetsmessig, det jeg ganske sikker på, han vinner enkelt som vi ser, men han kaver og går litt, raske baner, et bitte lite minus det, og en luxury tile i tet, kanskje det... Litt farlig å banke han, men i feilfri utgave så jeg ganske sikker på at han vinner, og noen sjanser må man ta, så for meg så det en alenestrek. Ja, og det det ikke for deg altså? Ja, jeg garderer ganske så bredt da, men jeg enig i det Stian sier at feilfritt og med det rette løpet så vinner Zuccarello. Hvis vi klarer at det gikk ganske fort innledningsvis sist, han fikk kjørt det litt opp i hendene, han var ikke med på denne 12 innledningen som de var med på i klippet vi akkurat så. Nummer 6, Luxury Tile, jeg synes han skulle vunnet for å ha fått godkjent sist, men jeg tror hesten har nivået som tilsier at han skal kunne slå disse hestene, og kommer han seg foran en veldig interessant hest nummer 6. Utover det så garderer jeg ganske så bredt i V76 igjen. Ja. Da går vi videre til den andre avdelingen, hvor det Monté. Vi får dagens største favoritt i 11, Quality QC. Det en ny banker, Stian? Ja, det det. Jeg kan ikke se noen grunn til å gardere den. Voldsomt bra, rett og slett. Innsatsen på Biri sist var suveren. Oppløpet på Bjerke nest sist var også mektig, så toppsjans for Quality QC. Kristine Hande også i form i salen, så alt ser bra ut. Ja, og vi ser at du enig her, Hasse. Ja, her enig. Jeg tror det det beste holdepunktet i løpet av omgangen. Hun hadde draslappene, hun hadde proppene spart sist på Biri og vant helt enkelt motstandsmessig, så det i hvert fall... Nei, det nesten ikke noe verre enn hva det var på Biri sist, så jeg tror dette det sikreste holdepunktet i runden. Ja, enstemmig vet at det. Da kan vi gå til V76-3, hvor 9 Hellespik mest spilt. Hasse, her byr du på et objekt. Her byr jeg på et objekt, og det jeg prater om nummer 1, Herjao, som hvis vi regner på Villas Kato da, mot Hellespik. Jeg skal bare ta dette momentet her først. Kai Johansen, hvit kusk, inn på siste svingen i hestens nest siste start. Via fjerde spor nå straks, og så via femte spor. Leverer så et strålende oppløp, og henter nettopp meter på Villas Kato, som vi kan regne på mot Hellespik. Villas Kato som hentet meter på Hellespik i finaleløpet på Bjerke 22. i fjerde. Det skiller veldig mye spillmessig mellom disse hestene her, så med et, nå jo Herjao mye mer lengre fram i feltet nå enn hva han var for eksempel i dette løpet hvor han hadde spor 12, så løser det seg litt for en Herjao, og tror jeg den med der fremme. Utover det så det 3 Max Molin som fort kan få tett fra 2 Stjernekvikken. Nummer 4, Fax Molin, som jeg tror også god nok. 11 Alm Sander springer veldig fort om man får ligge på rulle i det lengste. Jeg garderer nok en gang ganske bredt. Ikke så sikker på 9 Hellespik. Masse omstarter og rør i forkant av løpet sist. Det kan by på mye for eller mye vanskeligheter for en hissig Hellespik. Ja, og du ganske enig i det vi Stian. Ja, kjedelig nok så jeg ganske enig. Herjao har stått i mye dårlige spor også. Fint løp på papiret. 3 Max Mollin viste strålende form i Drammen sist gang, 11 Alm Sander, per nå lite spilt, men springer veldig fort om man får et fint løp underveis. 4 Fax Mollin og 9 Hellespik vet vi jo god nok om de har dagen. Ja, 2 Stjernekvikken bruker du ikke noe penger på der. Nei. Greit, da kan vi gå videre til den fjerde avdelingen. Du har et nytt objekt her, Hasse, et løp hvor 7 Polymeles Face og 3 Victor Hastrup har mye av pengene på seg. Ja, de kommer til å få veldig mye penger på seg, og da synes jeg det interessant med nummer 11, Vester Boulouard, som... Han sa treneren i forkant sist, Lindberg, at det trenger løpet i kroppen. Herman Tvedt kjører bak i køen her, en av de siste i feltet nå, når han får fritt fram. Ned oppløpet synes jeg Vest Boulouard springer bra til mål. Revenula Vek galopperer og ut til høyre som kjent. Fin fart i mål på Vester Boulouard med det løpet i kroppen. Tenker vi på toppnivå til hesten, så skal vi tilbake igjen rundt juletid, hvor hesten var ute i et langløp på Faristad. Aileron til Robert Berg vant det løpet. Den hesten vant senere enn V75-finale i klasse 1 i Sverige. Vært ut mot mye tøffere hester enn hva egentlig Vester Boulouard møter nå. 3 Victor Hastrup, henger den sammen etter operasjon, så det fort bare vinneren. 7 Polymeles Face den siste av mine 3 på strålende form.
Ja, og Stian, du har brukt litt mindre penger I innledningen, og garderer litt til her. Ja, gjør det. Tre Victor Hastrup, det litt som Masse sier, funker den. Han operert og skrapet I framknia. Funker den, så det en god hest I løpet syv. Polymeles Face synes jeg var rent ut strålende sist gang. Spor langt ute, gjør det litt sjansartet. Jeg ganske sikker på ni fara. Diba River kan springe fort på en sprint, og ganske sikker på at sprint en fordel for... for henne. Vesterbord Loire har Hasse pratet på og synes hesten var veldig positiv sist, og så tar jeg med 12 body var benen som en siste hest på toppform, og om det skulle bli veldig overpes, men det også den siste på mongen. Ja, da går vi videre til V76-5, hvor det sprint. Stian, du kan få begynne her. Hvem skal på din kupong? Det blir favorittene, men 11 Altsaker Pumba så å si ikke rørt I spille en 2% I øyeblikket, tror jeg Altsaker Pumba bedre enn noen gang. Veldig bra, som Thor bak Kolby Jonathan på Bjerke nest sist I Drammen sist gang, så travet hesten en 25-tid, ny rekord. Og Kolby Jonathan jo enormt mye mer spilt, og det skiller ikke så veldig mye på det, og Kolby Jonathan ikke helt stø, så jeg skal ha inn. Altsaker Pumba som et drag. Ni Lilla Mare, så fin ut ved målgang sist med krefter. Spart Lomefrikk føler jeg kanskje på vei opp formmessig. Lundstrøm Molden har hesten sin I fin orden, og hesten står ok til. Fire Kolby Jonathan vel en naturlig favoritt I løpet. Janne flinke ti pensjonen. Han vinner ikke for ofte, men han har form. Han har et ok løp på papiret, så 4, 5, 9, 10, 11 mine streker. Ja, og draget ditt Altsaker Pumba. Ikke på din kupong, ser vi altså. Nei, Altsaker Pumba hadde spor 1, fikk den perfekte reisen og ble kontra ut av Kolby Jonathan Nessis. Nå det spor 11. Det blir for tungt. Jeg tror heller noe mer da, på to Idborken, som står veldig fint til. Startrask, trives på sprint, hentet lengder når han til slutt fikk åpningen på Lilla Mare på Biri tilbake I mars. To Idborken på nettopp sprint synes jeg interessant. Fire Kolby Jonathan nok den ette favoritten I løpet. Fem Lomefrikk med et løp I kroppen for Volden synes jeg veldig interessant. Står bedre til nå enn sist hesten var ute. Ni Lilla Mare var ute I samløp og holder strålende form etter å sitte fast sist. Jeg tror jeg igjennom på de fire. Ja, litt uenighet der. Det må det jo også være. Da kan vi gå til den sjette avdelingen hvor ti Hicko the Pooh en mulig banker for deg også. Det en banker. Det. Ja. Jeg synes hesten har vært strålende I det siste nå. Rett og slett kanongå I de to løpene som hesten har gjort I år, og slo Moves Like Jagger med mange lengder sist etter en 10-8 avslutning. Siste 500 meterne Restless Explosion to I dette løpet, starter jo også her. Men jeg synes at han var såpass positiv Hicko the Pooh, selv nå bakfra. Moves Like Jagger går nok kanskje bedre I dødens enn hva han gjør I rygger, men jeg tror det blir såpass tempo på det her med Restless Explosion, Marchetti fra Skati BR imellom her med strålende form, vært god mot mange gode hester nå. Hicko the Pooh tror jeg kommer til å levere en kanonsesong, og han legger på til sin tredje strake. Ja, og her velger du å dekke opp litt, Stian. Ja, jeg skal ha ved Hicko the Pooh. Tapet mye på han. men det en god hest. Fungerer han 100, og han holder det sammen aksjonsmessig, så det klart at det en god hest I løpet, men jeg meget god tro på nummer 7, nummer 6, en var Kurdi Solais, men så gikk et hurtigarbeid på Jarlsberg. Hesten tror jeg på vei opp formmessig. Han kommer ut skoløs til dette løpet, og han slet, men det står hovedsprekk, men jeg tror det var en hovedbyll I langløpet på Bjerke tidlig april, så jeg ganske sikker på det en forbedret utgave av den hesten vi får se, og da det en veldig god hest I dette løpet. En Marchetti fast sist fra fin spor, så kan det gå. To Moves Like Jagger tappte for Hicko the Pooh sist, men spormessig så det en fordel for den. Og skulle Hicko the Pooh, han travmessig dårlig da, en vei Curtis og lei bare litt bob-bob etter den lille hvilen, så kan det være en dags for Moves Like Jagger også. Ja, da gjenstår bare finalen, og det fireåringsstjernen. Hvor mange hester har du råd til her på din 500-kroners kupong, Stian? 250 for siste, så da blir det to da. Gjør det. 10 Odne Odin, det vel en naturlig favoritt. Han slo jo til på Klosterskogen og funket da bra travmessig. Det har jo vært hans store problem etter han ble tatt bort fra Bjerkeløpet.
funker som sist, er det klart at det er en bra mulighet boklig til de ble toer og og nei, han var fin, men 7 trollsolen, den har ikke rørt i spillet der en 1% nå. Den er jeg nesten helt sikker på, i feilfull utgave går en 25-tid. Det er ikke sikkert det holder, men hesten har vært på Jarlsberg og trent, det har jeg sett, og hesten så veldig fin ut, så den tror jeg er forbedret. Her har vi fra Biri oppretningsløp, hvor han ble nummer 3 i løpet som hun Kjalve vant. Så det er en hest som jeg føler kanskje ikke var så veldig tidlig. Han ble frøttet fra Mjølnerød. Det er ikke lett å få bedre hester fra han, men dette er en hest som jeg har god tro på. Ja, frisk lås, og du velger også låse her, Hasse. Mm, men jeg bruker ikke trollsolen. Jeg spiller 3 BV Sture, som var ute i et løp på Bergsåker sist etter han var ute i kongepokalen på Bjerke. Fikk ikke med seg noe der. Men i dette løpet fra Bergsåker så slår han Tannkraft. Den andre hesten til Jan-Olof Persson hadde riktig nok 20 meters forsprang på den, men han springer en 24-tid de siste 700 meterne. Jeg synes han gjør det egentlig veldig lett. BV Sture er en hest jeg har hatt et godt øye til også og tidligere. Jeg tror han er i rivende utvikling. Han er ganske bra innledningsvis. Jeg tror han kan få en fin posisjon direkte, selv om det er vanskelig å hente en lengde på 2 Kuvenstorm. 7 Trollsolen. Jeg ser argumentene til Stian og veldig spent på hva den kan utrette i år. Nå står han veldig langt ut for meg. Da spiller jeg heller BV Sture. Men Odd Nodin, som sist på Klosterskogen, tror jeg faktisk kan være en alternativ lenker. Ja, og din kupong, er den bedre enn Stian sin enn onsdag, synes du? Ja, det er. og du tror du vinner, Stian? Ja, jeg tappte sist, spilte rett og slett elendig, så denne onsdagen så må vi ta revansj. Ja, det får vi prøve, det blir spennende å se i hvert fall, så minner vi om hashtag V76 da fra 17.30 på onsdag i forkant av omgang.